Og professor i sosiologi Gunn Elisabeth Birkelund, velkommen hit. Hva var det dere fant ut i denne undersøkelsen deres? Vi har funnet ut at andel minoritetselever på skolene har ganske lite å si for hvordan det går med elevene på skolen. Men det er jo ofte sånn at de skolene som har en høy andel minoritetselever også har dårligere karakterer. Ja, det er en sammenheng, og det gjelder også for frafall, at det er litt høyere frafall på disse skolene med mange minoriteter. Men dette skyldes først og fremst at disse elevene har foreldre med relativt lav utdanning. Så når vi trekker inn informasjon om elevenes familiebakgrunn, så ser vi at betydningen av minoritetsandelen på skolen blir veldig liten. Så familiens bakgrunn har mer å si enn antall minoriteter på skolen? Ja, elevenes bakgrunn er viktigere. Ble dere overrasket over de funnene? De er veldig stabile, altså både på ungdomsskole og på yrkesfaglige linjer og på studiefaglige linjer i videregående. Det har jo vært en heftig debatt den siste tida om at skoler med mange minoritetselever sliter. Hva håper du at denne studien kan brukes til? Altså utifra våre funn, og nå har vi kun sett på ungdomsskolen og videregående skole og ikke vært i barneskolen, så ser det ikke ut til å være så stort problem at det er stor andel minoritetselever på skolene. En av de tingene de har drøftet er jo dette her med å busse elever til andre skoler. Er det en løsning? Ja, altså hvis man mener det er et problem, så kan jo bussing kanskje være et svar på å løse et problem. Men etter det vi kan se, så er det relativt små problemer knyttet til at det er en høy andel minoritetselever på skolene, på ungdomsskole og videregående skolenivå. Det er ikke noen løsning eventuelt dere vil anbefale? Altså, jeg er glad jeg ikke er politiker her. De har mange dilemmaer å forholde seg til, men denne rapporten her er i hvert fall noe de kan ta hensyn til i den diskusjonen om bussing. Og vi kan ikke se ut ifra våre tall, som er veldig solide data vi bygger på, at minoritetsandel i seg selv er et problem. Takk for at du kom hit til oss. Selv takk.